Sånn, velkommen til nok en forelesning i serverdrift. 5 minutter forsinket, hovedsakelig fordi at jeg puttet mikrofonen opp i kaffekoppen. Hvis lyden er dårlig, så er det derfor. I dag skal vi prate om Samba, eller en protokoll som heter SMB. Det passer med planen vår, tror jeg. Det ser sånn omtrent ut. Jeg tror vi er på uke 34. Og Samba er ikke spesielt vanskelig. Vi skal ikke kunne Samba på samme nivå som vi skal kunne HTTP. Her handler det hovedsakelig om å klare å konfigurere det opp. Dere skal altså ikke kunne protokollen på samme måte som jeg forventer at dere kan HTTP. Men før jeg begynner på det der, så lurer jeg på om det er fornuftig å bare si litt om obligen i Apache-konfigurering. Fordi at det er ikke alle som har anledning til å komme på labben. Så de som har kommet langt, de får noen repetisjon, og de som ikke har kommet så langt, de ser det kanskje for første gang. Bare for å hjelpe dere opp å gå. Så, ja. Jeg tror det er greit, ja. Så nå satte jeg meg ned. Dere har fått med dere den der hendige hvor du kan søke i lenker når det er Firefox. Når du trykker på fnutten, så kommer det opp nederst der nede, hvor du søker bare i lenker, og så skriver du de første bokstavene OBL, og så enter. Og så skriver du total, enter. Ja, det er mye moro man kan gjøre for å jobbe effektivt. Men det vi skulle gjøre her var å sette opp. Først må vi alltid lese, og det gjelder i alle IT-kurs. Det gjelder i andre kurs, men i IT-kurs så er det fatalt, for at det står veldig spesifikt hva du skal gjøre, og en del krav som må være oppfylt. Ligner på matematikk, sånn sett også. Så det holder ikke å bare gjette. Så her står det, opprett en egen virtuell host. Og det skal være i en konfigurasjon i en fil som heter ditt studentnummer. Og den filen skal ligge i den mappa der. Og så skal vi slå av og på. Vi skal slå på vår virtuelle host og slå av default, står det på neste her. Deaktivere standarden som heter default. Ok, så hvis dette ikke gir noe mening, hvorfor skrev han virtual host eller virtuell host? Er det bare å... Ja. Da kan man se litt i læreboka, men den sier vel vanlig lite om virtuell hoster egentlig. Den går rett på konfigurering, som om du skal bruke serveren for bare ett domene, sånn som jeg leser i læreboka. Da er alternativet enten å spørre meg, hva var det jeg mente, eller kanskje vi får noen hint, enten i dokumentasjonen til Apache, eller i standardfiler. Så vi kan begynne med standardfil. Det må nå være greit. Sånn, der ser vi at vi har root, Apache 2, ja, sites available, det er der ting ligger. Og så er det lov å la seg inspirere av ting som er i konfigurasjonen, men det er ikke lurt å kopiere alt, for da får dere med masse ting som dere ikke skal ha. Så den som heter default, den heter 000 default, fordi at den skal sorteres først. Og da ser dere at den definerer en virtual host. Og du gjør det ved å starte med den der, og slutte med den der nede. Og hvis du vil vite mer om det her, så går du til her, og så slår du opp. Ja, du kan bare søke vel. Virtual host, der har du den. Og der har du fordelen at du har litt mindre eksempler, ikke sant? Virtual host, og så ser du at her har de oppgitt en IP-adresse, men eksempelet her så er det en stjerne. Og vi kan nøye oss med stjerne, vi trenger ikke vite IP-adressen til serveren vår. Så sett bare stjerne der, og så ser du at det er portnummer, bla bla bla. Så oppgir du hvem som administrerer, document root, server name, og så har ikke jeg sagt noe om logging, så det trenger ikke dere gjøre noe med. Men det her er i utgangspunktet en minimal virtual host som sier fra hvem er administrator, hvor er dokumentrot og hva er server name.
Så da kan jo vi kan kopiere den første linjen bare for latskap. Så hva skulle vi? Vårt studentnummer. I mitt tilfelle så er det bare brukernavnet mitt. Sånn, nå har vi definert en virtual host som ikke har noe innhold enda. Og det du i hvert fall må ha, det er server name. Hvis ikke så er ikke det noe særlig. Og der er det navnet på den serveren din. Hvis det var sånn at du hadde flere domenenavn knyttet til serveren din, så kunne det vært noe annet. For eksempel hvis du går til domeneshop og kjøper deg et domenenavn som peker til den IP-adressen som serveren din er på, så kunne du satt noe annet. Server admi. Og da ser du hvis du bruker Vim, så sier den fra at nå har du skrevet noe feil, for at det ikke var fargekoda. Og da tar du en eller annen e-postadresse som du kan nå deg på. Og hva er dokumentruta for den serveren her? Og det står faktisk i oppgaven, det er første punktet. Da står det Apache skal vise filer fra mappa var www.ib115. Og det er skrevet på den måten fordi at dere skal skjønne hva dokumentrute betyr. Jeg kunne ha skrevet sett dokumentrute til var www.ib115. Men hele poenget med direktivet dokumentrute er at det forteller hvor Apache skal hente filene fra. Hvor de skal vises fra. Så det er noe med å prøve å skjønne hva de her tingene betyr. Men uansett, det vi skal ha, det er at den der skal være lik dokumentrute. Dokumentrute, og gjerne, ja, unnskyld. Her går det nok bra både med og uten doble hermetegn. Men nå tok vi noe med. Vi prøver. Greit. Hva skulle vi gjøre? Jo, vi skulle slå av default-siten. Vi kan bare gå litt høyere opp så dere ser. A2 this site. Og da, hvis man er helt sikker på at man vet hva siten heter, så kan man skrive det rett inn, eller man kan trykke return og få forslag. Og da tar vi den. Og jeg orker ikke reloade Apache enda, for jeg skal aktivere mitt egen. Enable site. Og der har vi HansFN. Og så skriver vi service Apache 2 reload. Og da fikk vi ikke opp noen feilmeldinger. Hvis vi skriver, jeg kan gå et nivå ned. Sånn, hvis vi skriver Apache, nei, unnskyld, service Apache 2 uten noe bak, så får vi forslag til hvilke ting vi kan gjøre. Og det som vi hadde før, men som ikke står her lenger, det er noe som heter config test. Det var til stede i tidligere utgaver, men nå har de bygd om servicetjenesten sin litt. Så config test, den finnes ikke. Men jeg nevnte vel så vidt, kanskje, på forelesningen at det er en kommando som heter Apache CTL, Apache Control. Trykker du Enter der, så ser du at det dukker opp config test. Og den kan det av og til være lurt å kjøre hvis du lurer på om syntaksen din er helt på trynet. Og av og til så kan det være feil som ikke blir rapportert ved oppstart. Ser du det? Der var det faktisk en alvorlig feil som ikke ble rapportert ved oppstart. Document root does not exist. Og det er fordi at jeg har glemt å lage den mappa. Men Apache-kontroll, mellomrom config-test, er lurt. Så nå skal jeg opprette den mappa. Nå kan vi kjøre Apache-kontroll config-test en gang til. Syntax OK, ingen advarsel eller noe som helst. Og så echo hei inne i indexfila som heter index.html. Må ha med den der da. Redirect. Så hvis jeg nå tar katt på den fila, så får vi ut ordet hei. Nå er det da et mål at det skal komme ut hei her nå da. Og det gjorde det. Og hvis vi ikke har gjort det riktig, så kommer det til en standardside. Og da tester dere da, hvis dere har lyst til å, er litt sånn usikker. A2 disable site, slår vi av min. A2
enable site, og da var det den som heter 00 default vi skal ha. Service, Apache 2, reload, tilbake, så får du tilbake den. Så hvis, hvis det er den som kommer opp for dere, så har dere ikke gjort riktig. Nå må jeg gjøre det en gang til. Enable site, Hans FN. Og disable site. Nå har jeg vel fått med oss at den heter 00 default, og ikke default da, som jeg skrev. Disable site. Og så service, Apache, reload. Hadde du et spørsmål, eller? Neida, jeg skal forklare det. Jeg er veldig, av og til så gjør jeg sånne ting bare i full fart uten å si noe. Da er det lurt at dere spør. Så hva var det der utropstegnet kolon 3 som jeg brukte der? Jo, utropstegn henter den forrige kommandoen du kjørte, og så bruker du kolon til å velge hvilken. Så hvis jeg nå skal hente ut, skal kjøre den kommandoen her på nytt, service Apache 2 med status bak, så kunne jeg gjort det sånn som det her. Det ble riktig. Nei, så bommet jeg litt, for den begynner på 0 og ikke på 1 da. Teller riktig, da. Da vi prøver en gang til. Reload. Og så begynner vi å telle med 0, 1 og 2. Så jeg skal kjøre service på nytt. Og jeg skal hente ut Apache, men jeg skal kjøre status. Er det her nyttig? Ja, av og til hvis du har skrevet inn et fryktelig langt filnavn, for eksempel, så kan du bruke det på nytt. La oss ta et litt bedre eksempel. List, etc, Apache 2, sites available, Hans FN. Og nå vet jo dere at jeg kan gjøre sånn, jeg kan ta tabbe tilbake, og så kan jeg gå sånn, og så kan jeg skrive minus L. Men det var mye navigering med piltastene der. Så hvis jeg har lyst til å bare kjøre den samme kommandoen på nytt med det samme filnavnet, men med minus L, så kan jeg også gjøre sånn. Da henter jeg ut filnavnet fra kommandoen over. Ja, nok om det. Det er bare snarveier som man kan bruke for å gjøre ting. Hvis man blir lei av å bruke piltasten opp og ned. I det hele tatt så er det veldig mye sånne snarveier på kommandolinja på alle skjell for å være effektiv. Så neste punkt da, det er å stramme inn sikkerhet. Så det ene vi skal gjøre, det er å nekte symbolske lenker. Og der står det jo nevnt i læreboka hvordan du slår det på i alle fall. Det står options follow symlink. Men det står ikke hvordan du slår det av. Ok, kanskje det hjelper å ikke ha det med. Kanskje, ok, men hvis du står og lurer da, så gjør du som sist. Du åpner dokumentasjonen til Apache, og så går du på options, som vi har her. Og da står det noe med pluss og minus, og så hvis du leser litt nedover, så står det sikkert hva de plussene og minusene gjør. Og hvis ikke, så skjønner vi det, at det slår av og på. Ja. Det ser faktisk ut som det står eksplisitt hva pluss og minus betyr, men pluss slår det på, minus slår det av. Til noen så viste jeg hvorfor jeg syntes dette var viktig. Så nå skal jeg vise hvorfor jeg syntes det er viktig å slå av symboliske lenker. Så, ja. For moro skyld nå så skal jeg gi alle sammen skriverettighet i den der var www.ibr115. Og så skal jeg bytte til meg selv. Så who am I? Jeg er Hans. Så går jeg til var www.ib115, og der har jeg lov til å skrive, så jeg kan lage en ny fil hvis jeg vil. Fil.tekst, hvor det står hallo.
jeg kan gå tilbake her og se om jeg finner den. Fil.tekst. Ja, det funket. Jeg bare hadde lov til det. Så, men synes dere det virker fornuftig å eksponere hele brukerdatabasen til serveren din på nettet? Nei. Men nå er jeg en slem bruker, så jeg tar og lager en symbolsk lenke fra passordfilen til den mappa her. Nå ligger det en spesiell type fil her som heter password, og som er en lenke til den filen hvor alle brukerne ligger. Og så sier jeg fra til alle hackervennene mine at hvis dere bare skriver LPC161 og password, så kommer hele brukerdatabasen opp. Og legg merke til at dette gjør jeg som en helt vanlig, uprivilegert bruker på systemet. Jeg kan linke opp enhver fil som er lesbar for webserveren. Hvis man ser veldig nøye etter her, så ser man at det står et kryss her på alle sammen, fordi at det systemet her lagrer ikke passord i samme fil. Da. Så det er ikke sånn at jeg har gitt tilgang til alle passordhersene, men uansett, nå vet vi i hvert fall alle brukernavnene og hjemmeområder og sånn, det er ikke noe bra. Så det her synes jeg er en dårlig innstilling, så derfor så vil jeg nekte det. Så jeg skal gjøre det nå, og så slutter jeg. Så da hopper jeg tilbake til root, sites available hans.fn, options, minus, follow, symlinks. Jeg slår av det. Og så tar vi og prøver å laste inn Apache på nytt. Og så prøver å laste den siden på nytt, og så gikk det bra. Det er jo ikke noe gunstig. Har vi gjort noe gærent? Syntaksen er ok. Options minus symlinks. Ja, det kan være noe vi har gjort gærent. Dette var et godt eksempel faktisk. Kjempebra. Nå sier jeg det der. Jeg sier det uten å fortelle hvor det skal gjelde. Det gjelder bare i den virtual hosten, men kanskje det er noe annet sted som overstyrer det her. Kanskje jeg skal være spesifikk på hvor det her skal gjelde. Og det står jo faktisk oppgaven også. Nei, men jeg har tenkt på det på forhånd. Det står jo som standard for alle mapper. Så da må jeg angi det på et eller annet vis. Og da kan vi gå tilbake og se på options. Hvor har du lov til å bruke det? Jo, du kan bruke det i hovedfila. Du kan bruke det i en virtual host. Men så står det directory. Directory er lik mappe. Så hvis vi sier at dette skal gjelde for alle mapper nå, så får vi det til. Og så, det her er bruk av directory-direktivet. Det står faktisk i læreboka. Det står directory, så står det mappa det skal gjelde for. Nå står det riktig nok user, local, httpd og så videre i læreboka, men det er bare navnet på en mappe, så vi må klare å tilpasse det. Så som en start, directory. Hvem skal det gjelde for? Nå skal jeg gjøre det feil først. Og så skal jeg gjøre det riktig igjen etterpå. Vekk med det der. Og så spanderer vi et innrykk på den der også. Så nå sier vi at for mappa som vi har satt som document root, så skal vi nekte å fylle symboliske linker. Og så går vi tilbake dit. Ja, fint. Nå fikk jeg til det jeg ville. Har jeg svart på overliggen? Nei. Hva har jeg gjort feil? Du har bare gjort for en. Ja, ikke sant? Jeg skulle gjøre det for alle. Veldig bra. Her er folk som følger med. Det er veldig, veldig fint. Så det betyr at hvis det skal gjelde for alle, så må det gjelde fra rota. Og her slutter jeg. Jeg skal ha en kommentar til, og så skal jeg slutte. Hvis du har det her som standardinnstilling, så gjelder det altså for
absolut allt. Så hvis någon prøver å gjøre det trikset i en annen mappe som de har gjort tilgjengelig via alias for eksempel, så vil den her slå inn. Og alias er for så vidt greit beskrevet i læreboka, så det skal jeg ikke gå igjennom. Men det var den siste biten av spørsmålet. Sett ingen tilgang. Det står faktisk nevnt i læreboka det også. Under kontroll på IP-basert tilgang. Men egentlig så er det jo ikke IP-basert tilgang det her. Det handler bare om at vi skal nekte alle. Og så husker dere at jeg advarte dere om at order og allow og deny har blitt byttet ut. Så da skal jeg ikke komme med fasiten, men jeg skal bare minne om bokmerkene som ligger under ressurser. Og der er det den første, upgrading to 2.4 from 2.2. Inni der så står svaret. For at dere kan ikke lenger bruke order og allow og deny, sånn som læreboka snakker om. Så bare for å ha sagt det en siste, tredje gang. Og hvis dere går videre på oppgave her, få opp en hjemmeside for alle brukere automatisk. Det står i læreboka. Sett opp to andre mapper ved hjelp av alias. Det står i læreboka. Fikk du tilgang til disse tre hjemmemappene? Sannsynligvis ikke. Det var et litt retorisk spørsmål. Fordi at, hva var det vi gjorde her nede når vi strammet en sikkerhet? Jo, vi nekta tilgang som standard. Så i spørsmål 5 så skal svaret være nei, og så må dere fikse det. Men nå må jeg slutte, for hvis ikke så løser jeg plutselig alt sammen her. Men jeg håper dere nå er liksom i posisjon til å komme i gang, spesielt dere som ikke er på lab. Hører dere opptak? Supert, da skal vi gå over til Samba. Er det noen spørsmål forresten? Noen problemer dere har hatt så langt som jeg ikke har tatt opp? Ja. Det blir jo lab i morgen, for de som har lyst til å holde på med det. Da tar vi og snakker om Samba. Så vi tar nå og prater litt om Samba generelt, og så tar jeg installerer det, og så tar vi konfigurering etter pausen. Samba er lett å konfigurere, det er lite man trenger å endre. Så ja, da står jeg litt for variasjonens skyld. Samba, bruker dere det? Ja, det gjør dere. Hver gang dere er nede på labben og tar opp en... I hvert fall hvis dere prøver å gå inn på kursinfo nede på labben, så er den servet over Samba. Samba er et program som deler ut ressurser fra en Linux-maskin over en protokoll som heter SMB, så det er tilgjengelig for alle andre operativsystem. SMB-protokollen, Server Message Block, som nå egentlig er kjent som CIFS. FS er File System. Noen må google hva C-en og I-en står for, det har jeg glemt. Kan vi få vite det? Common. Uansett, det jeg skulle frem til at det her er en protokoll som er utviklet av Microsoft, eller til Windows-operativsystemet. Men fordi at Windows har vært så dominerende, så har da den protokollen blitt implementert i en programvare som heter Samba, som kjører for eksempel på Linux. Fordelen med den dominansen som Microsoft har, er at alle andre prøver å støtte det de har. Så for eksempel så finnes jo Office, som er et veldig Windows-spesifikt programvare. Den finnes for Mac. Er ikke det helt fantastisk, eller weird? På samme måte er det med det her. Siden Windows er så dominerende, så har man altså bestemt seg for at filsystemet på Linux skal kunne eksponeres til Windows-brukere. Men det som er så flott er at Mac har også hatt det samme behovet for å kunne lese filer som Windows har delt ut. Så i det øyeblikket du setter opp en Samba-server, så kan du altså støtte
Windows-brukere, Linux-brukere og Mac-brukere til kostnad 0. Setter opp Windows server med lisenskostnader for hver kunde du skal eller hver bruker du skal knytte til, så snakker man fort masse tusenlapper. Derfor så har for eksempel høyskolen brukt det her for å dele ut kursmateriale og hjemmesidene dere, som dere for så vidt ikke vet om. Nå har jeg pratet meg langt inn i introduksjonen her, men det er noe greit. Nei, det sto det jo. Common, IN var internet, filesystem. Uansett, SMB, server message block, det er gjerne det man sier fortsatt. Det matcher jo bra med Samba. Men det er de færreste som egentlig bruker det. Sitter du på en Windows-maskin, så har man nå oppgradert til den her CIFS-en. Det her er også en sånn her klient-tjener-protokoll, ikke overraskende. Fordi at det som skjer, det er at datamaskinen di, den sender en forespørsel til en server for å få lov til å se en fil. Og så sendes essensielt den filen tilbake. Ikke helt ulikt HTTP. Det den i tillegg lar deg gjøre, den lar deg navigere rundt i filsystemet på den serveren, og så videre. Noen av dere har kanskje hørt om NetBIOS. Eller så snakker man om WINS. Det er rett og slett en sideprotokoll som brukes for å finne tingene. Hvis du vet hvor det er, så er det helt supert. Map Network Drive. Browse Network. Ja, vi ser. Det tok litt tid. Det er på det trådløse nettet, men der kom min egen maskin opp. Det var litt lite. Det er flere maskiner her da, ute på nettet. Det er litt dumt å bruke Home, for den har så veldig mange ressurser. Da tar den evighet. Der får vi... Vi ser om den får det opp nå da. Neida. Stor suksess. Da vil jeg prøve en siste gang, og så gir jeg meg. Dere vet at jeg gir opp når jeg ikke får det til. Så tar vi lange i stedet for. Er det en utropstegn bak? En dollartegn, mener jeg. Nei. Nei, da skal vi prøve det her etterpå når vi får satt opp vår egen Samba. Det er helt i orden. Vi har allerede en mappa opp der, som går til seg. Men egentlig så skulle også Home vært tilgjengelig her når jeg er logget inn på Himalde-domene. Nede på labben så kan dere gjøre det samme som jeg gjorde nå. Da vil dere få opp mange andre ting. Men det er sikkert det trådløse nettet som tuller litt med meg. Men i alle fall når dere bruker denne Map Network Drive, som jeg ikke fikk til nå, så dukker det opp de tjenestene som har informert om at de finnes, og man bruker NetBIOS eller WINS for å finne dem. Så det her er på en måte en protokoll som består av to ting. En for å lokalisere, og en for å drive og utveksle filer og mapper, eller ny katalogstruktur. Ja, hva står det her da? Samba er den vi skal bruke. Det finnes kommersielle versjoner for Unix og så videre. Hele poenget er at SMB er noe som støttes overalt på grunn av Windows sin flotte, dominerende rolle. Og vi har allerede sagt at det startes opp med å ha en forbindelse til NetBIOS, den protokollen for å finne de vi skal prate med. Og så blir vi enige hva slags språk vi skal prate, og så slår vi over på server message block. Husker dere i HTTP at de ble enige om versjon 1.0 eller 1.1? Det er det samme her, ikke sant? Vi må være enige om hvilken versjon av SMB vi skal prate. Hvis ikke så krangler vi litt, og da går det ikke så bra.
Så den här samba då, som är det vi ska bruka och egentligen det som kapitlet handlar om. För dere ser jo da at vi lærer ikke veldig mye om SMB. Vi lærer så vidt hva det står om, står for. Så det snakk om to programmer. Og det her synes jeg så flott. Det består av to nisser, og det er ikke en skrivefeil. Det er standard oversettelse for det engelske ordet daemon. Daemon, det betyr en tjeneste som står og putrer og går i bakgrunnen på engelsk. Og så skal man oversette det til norsk. Og da er det selvfølgelig veldig fristende å bruke demon. Da tar man bare bort en A. Men det er ikke helt det samme at det står en demon i bakgrunnen og kjører. Men å ha nisse på loftet, jeg vet ikke. Men det er i hvert fall, hvis dere ser ordet nisse i en norsk oversettelse, så er det demon, altså en tjeneste som står og går i bakgrunnen. Bare vær klar over det, at det er en del plasser så er det oversatt til det. Det er to stykk. Det ene er SMBD. Det er rett og slett den som driver og prater SMB-protokollen og deler ut filene våre. Og så har vi den som begynner med N, MBD. Og det er den nettbiosen vår. Men den støtter ikke bare nettbios. Den støtter også Vince, altså den nye versjonen. Okay, det blir litt feil å si nye da, men mer moderne versjonen av nettbios. Og så støtter den også noe som, jeg vet ikke om jeg er ikke... Altså, jeg kan Windows ganske godt, men jeg er ikke helt sikker på hvor mye det her Network Neighborhood-visning brukes i praksis i dag. Ja. Hvilken versjon av Samba holder vi oss til? Jo, Debian, sist jeg sjekket, holder seg til Samba 3. Men det merker vi etterpå når vi installerer. Grunnen til at jeg nevner det er at Samba 4, som mange har ventet på lenge, den har en eller annen ny funksjonalitet som er superfantastisk. Så husker jeg ikke hva det er engang. Det er ikke så nøye. Men det er greit å vite hvilken Samba du bruker, sånn som når du, hvis du googler en feilmelding og så får du et svar som gjelder Samba 2, så er det ikke gitt at det gjelder Samba 3. Vi snakker om nisser først. Eller, jeg sier jo først at Samba er en gruppe programmer for Linux eller Unix. Og så er det to nisser, eller to tjenester som står og putrer og går. Men så har vi også en del programmer som vi kan bruke holdt på å si, en gang, og som stopper igjen for å gjøre diverse ting. Det ene er at det faktisk er en klient. For å teste at Samba virker, så kan du gjøre det på to måter. Du kan gjøre det fra Windows, som er det jeg anbefaler. Er at det rett og tar opp Windows utforsker, Map Network Drive, og ser at dere får det til. Men hvis dere har lyst, så kan dere teste det fra Unix, Linux-maskin til Linux-maskin, til og med sikkert lokalt på din egen maskin, med Samba Client. Det er rett og slett en klient som snakker Samba. Og den klienten kan du da for så vidt bruke til å koble deg til en Windows-maskin nå. Det som dere kommer til å bruke kanskje mest, er den som heter SMB Password. Den setter passordet for brukeren når han skal koble seg til via Samba. Og det her er veldig, veldig viktig. Brukeren din har ett passord på Linux-maskinen, og så gir du en et nytt passord på Samba. Hvorvidt de er like, det er opp til de som setter det opp, om det skal synkes imellom de og så videre. Men det er altså to forskjellige passorddatabaser her. Samba har sin egen, og operativsystemet Linux som serveren bruker har sitt annet. Så for å sette det, så bruker du SMB password. Og dere ser jo at det er akkurat den samme kommandoen som dere brukte for å endre passord på brukeren din, men med SMB for. Vi kan ta en status. Det neste vi har lyst til å av og til bruke, det er testparm. Den tester rett og slett config-filer på syntaksfeil. Så det tilsvarer Apache-kontroll-config-test. Og ja, det er lurt å gjøre, for når du starter opp Samba, så ignorerer den feil. Den bare starter opp den, og så putrer og går, og så tror du at du har gjort alt rett, og så viser det seg at nei, det har du ikke. Så for å finne de feilene, så må du bruke testparm. Ja, printere hopper vi over i hele greia. Og så kan du, altså SMB-clienten, det er rett og slett en som, hvor du kobler deg til, og så kan du velge en separat fil og laste ned. SMB-mount, den gjør nesten det samme. Du kobler deg til, men så opprettes det som en katalog på filsystemet ditt.
Altså det å montere eller mounte noe betyr at du tar en forbindelse og kobler den til et punkt på filsystemet ditt, så det ser ut som den er en del av filsystemet. Selv om hver gang du henter en fil, så går det faktisk da en forespørsel til serveren som kjører SMB, og så hentes det tilbake. Sånn mounting som det der, det er innmari kult. Det kan du gjøre med SSH. Du kan få filsystemet på en annen maskin til å bli synlig på din maskin med SSH. Helt sømløst. Og du kan gjøre det med SMB. Så som sagt, SMB password og testfarm er de som vi kommer til å bruke. De andre trenger vi ikke. I forhold til læreboka og i forhold til Samba generelt, vi skal ikke bry oss om skrivere. Hvorfor det? Jo, fordi at det er ingen skrivere koblet til serveren vår. De er virtualisert uten skrivere. Så teste skriveroppsett i Samba uten å ha skrivere, det gir ikke mening. Og det andre vi ikke gjør i forhold til hva du kan gjøre i Samba, det er at vi ikke bruker den til å autentisere brukere. Noen har kanskje hørt om Active Directory, som er en av Windows sine løsninger for å ha brukerdatabaser eksponert. Du kan bytte ut Active Directory med Samba hvis du vil. Det kommer vi heller ikke til å gjøre. Vi skal bruke Samba kun til å dele ut filer fra Linux-serveren til hovedsakelig Windows. Da. Så vi gjør en begrenset ting, men det skal vi få til. Ja. Det her sa jeg i sted. Hvorfor Samba? Det var rett og slett fordi at SMB er støttet overalt fordi at Windows er så dominerende. Og så er det litt sånn at Windows Server har hatt en stiv pris, særlig per bruker som skal kobles til. Så derfor så er det for en del bedrifter aktuelt å gjøre det her. Jeg burde egentlig ha tall her, men det er i hvert fall såpass mye at det monner for en liten bedrift, og for en stor bedrift også, selv om de får selvfølgelig kvantumsrabatt. Tidligere, og nå det her skal jeg si med fokus på tidligere. Tidligere så var det også sånn at Windows Server ikke var et kjempebra system. Den var mer ustabil enn det Linux og Unix-variantene var. Så det var faktisk en fordel å kunne flytte denne tjenesten over på en Unix-maskin, fordi at du fikk en bedre tjeneste. Det der er ikke lenger sant. Altså, Windows Server fra med kanskje 2003, eller i hvert fall 2008, er et knallprodukt. Så det er ikke noe sånn at jeg sier at det er dårlig. Men det har vært sånn tidligere. Ellers så er det selvfølgelig en fordel å kjøre det her hvis du faktisk har en Linux-maskin som du bruker til for eksempel å poste nettsiden din på. Så kan du gjøre det enkelt for folk å redigere de sidene ved å eksponere de til laptopen som kjører Windows via Samba. Rett og slett for at du har et heterogent miljø. Og det er det veldig mange som har. De har en serverpark som kjører Linux, og så har de alle ansatte som kjører Windows eller Mac, for den saks skyld. Så nå har vi... Vi tar og installerer etter pause. Det er bare 2 minutter igjen. Men vi skal installere Samba. Nå skal jeg gjøre det med Aptitude, så dere ser et nytt verktøy. Og så skal vi gå inn i konfigurasjonsfila og bla oss gjennom den. Og for Samba så er det bare én fil. Så det er ikke sånn som i Apache at det er delt opp i veldig mange. Ja. Nei, men da tar vi en pause. Til 13 over.